Skal dere begynne sesongen nå, eller er det sesong slutter nå? Vi har sluttet. Oi, kjekt det store trollet der. Skal vi klatre på det? Ja. Det er ikke helt vanlig dette her. Normalt så blir det jo skrudd sammen hele trappa her. Men da blir det jo synlig, nå blir det jo ingen synlig plugge på disse her. Så hele vangen blir glatt. Nå begynner det å bli veldig vanlig med, det er nesten standard med eiketrimmer i eik og hvidmalt. Før var det jo furu, og det er jo klart det er mye sterkere. Tar vi alle trinnene ned. Oi! Åh! Åh! Ja, der var de. Wow! Du er halvveis opp allerede, du er. Oi! Jeg tror det er noen hender som stikker til fjellet. Jeg tror det er noen her. Jeg tror det er monster som bor her. Åh! Det er øyne her. Hvor da? Inni her. Shit, det var skummelt. Ikke sant? Jeg er Trollemo, ja. Stina. Ja, hei, Tommy. Jeg gikk en tur på stien og søkte skogens ro. Der hørte jeg fra lyden en gjøk sa ko-ko. Ko-ko, ko-ko, ko-ko.